Jeg samler på julekrybber fra hele verden. Og de aller fleste julekrybbene jeg har, de har den samme utformingen. Det er den lille hellige familie, Maria, barnet og Josef, i en stall av en eller annen utforming. Et juleevangelium, et nøtteskall. Da jeg var i Namibia i 2017, så kjøpte jeg denne framstillingen av den hellige familie. Det er Josef og Maria og det lille barnet. På vei bort fra Betlehem, på flukt mot Egypt. Da Jesus var født, forteller Matteus evangeliet at Josef hadde en drøm, og hvor han ble bedt om å ta med seg Maria og barnet og flykte. Og i den koptiske kirken, i en av de eldste kirkene i verden, så er tradisjonen om flukten til Egypt levende. Det er mange legendetradisjoner knyttet til fortellingen, og det feires på alle hellige steder der den hellige familie skal ha vært. Og det er en stor tilstrømning av pilegrimer. Flukten til Egypt har også vært et populært motiv i kunsten. Det finnes store variasjoner i det kjente motivet. Av kvinnen sittende på et esel med barnet i fanget, og mannen til fots ved siden av. Noen ganger er det ledsaget av en engel, men de fleste gangene er den lille familien helt alene. Når vi ser bilder fra dagens flyktninger, så er det ingen engler å se. Det er kommet mange flyktninger til Norge, og vi har mye å lære av dem. Som troende så har vi et kall fra Gud til å møte dem med respekt og varme. Som kristne har vi et kall til å be for dem som måtte flykte, og til å be Gud om å vise oss hva Gud tenker at vi skal gjøre i møte med dem som banker på døra vår. Solbarn, jordbarn, bak din tynne hud, stråler mot oss kjærlighet fra Gud. Hør oss, se oss, stjernebarn, stig ned, så jordens barn i alle land kjenner julens fred. Flyktning, krigsbarn, hjemløs og forlatt, misbrukt, skadet i den dype natt. Hør oss, se oss, stjernebarn, stig ned, så jordens barn i alle land finner julens fred. Håpsbarn, fredsbarn, barn fra evighet, vis hvert jordbarn himlens herlighet. Hør oss, se oss, stjernebarn, stig ned, så jordens barn i alle land finner julens fred. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.